Hei, og velkommen skal dere være på eventyr med oss i dag. Vi er så glad for at nettopp du valgte å titte innom oss. Og i dag så skal vi fortelle dere eventyret om prinsessen som ingen kunne målbinde. Og da er det sikkert mange av dere der hjemme som lurer på hva å målbinde betyr. Det betyr å gjøre noen helt tom for ord, eller stumme. Og jeg er prinsessen. Og snart skal dere få lov å møte selveste Espen Askeladden. Ja, da er vi klare for å starte. Prinsessen som ingen kunne målbinde. Det var en gang en konge. Og han hadde en datter som var så vrien og vrang i ord at ingen kunne målbinde henne. Og derfor så lovte han ut at den som klarte det, skulle få prinsessen og halve kongeriket attpå. Ja, det var nok av den som ville prøve seg. For det var ikke hver dag jeg kunne få en prinsesse og et halvt kongerike. Grinden til kongsgården, den sto ikke stille et øyeblikk. Og folk, de kom fra øst og vest, både gående og ridende. Men det var ingen som kunne målbinde prinsessen. Da bestemte kongen at den som prøvde seg, men ikke klarte dette, han skulle svimerkes på begge ørene med det store svihjernet hans. Ja, han ville ikke ha dette styret i bakgården sin for ingenting. Og så var det de tre brødrene Per, Pål og Espen Askeladden som også hadde hørt dette om prinsessen. Brødrene, de var veldig ulike hverandre. Og den yngste broren, Askeladden, ja, han falt alltid på de rareste ting. Koko! Koko! Koko, kru, koko! Koko, koko! Koko, kru, koko! Ja, Askeladden, han var en ordentlig skrøner, og han fant alltid på de merkeligste ting. Men til tross for hans mange rampestreker, så var Askeladden kjekk og grei, og han hadde et hjerte av gull. Brødrene, de levde i fattige kår, og da de ikke hadde stort hjemme, ville de ut og prøve lykken, og se om de kunne vinne prinsessen og halve kongeriket. Brødrene var gode venner, så de tok følge alle tre. Og da de hadde kommet et stykke på veien, fant Askeladden en død skjærunge. Og han ropte ut. Jeg fant, jeg fant! Hva fant du nå? En død skjærunge! Å fy, Karsten, hva skal du med den? Sa brødrene, som alltid trodde at de var de klokeste. Jeg har slikt å gjøre. Jeg har slikt å føre. Jeg fører vel den. Askeladden, han tenkte som så at alt han ville finne på sin vei, en dag ville komme til nytte. Så Askeladden, han puttet skjærungen opp i sekken sin. Da de hadde gått et stykke til, så fant Askeladden plutselig et gammelt rep. Og vet dere hva et rep er? Ja, det er sikkert mange gode forslag. Og nå skal jeg fortelle dere at et rep, det er et slags tau. Og i gamle dager så brukte man gjerne dette for å binde ting sammen. For eksempel på selet til hesten. Så Askeladden tok opp dette repet, og han ropte ut. Jeg fant, jeg fant! Hva fant du nå? Jeg fant et rep! Pø! Hva skal du med den? Kaste! Sa brødrene igjen i kor. Jeg har slikt å gjøre. Jeg har slikt å føre.
Jeg fører vel det. Åh! Det kan jo brukes som et hoppetau. Eller kanskje en lasso. Da de hadde gått litt til, så fant Askeladden et skålbrott. Og jaggu meg, så lurer jeg på hvor dette skålbrottet kommer fra. Kanskje en krukke eller en gammel skål? For et skålbrott, det er akkurat som et glasskår, eller en stor glassbit. Og dette skålbrottet tok Askeladden opp, og han ropte ut. Jeg fant, jeg fant! Hva fant du nå? Jeg fant en knust krukke. Tjø, det var da også noe å dra på. Kaste, sa brødrene i kor. Jeg har slikt å gjøre. Jeg har slikt å føre. Jeg fører vel det. Så Askeladden tok opp glassbiten og la det varsomt ned i sekken sin. Han ville ikke ta sjansen på at glassbiten skulle knuse i enda mindre biter. Brødrene, de gikk langt om lenge. Over fjell og dal, over bakker og berg, sjø og elv, både dag og natt. Og plutselig så fant Askeladden en krok, og like etter så fant han maken til den. Og igjen så ropte Askeladden ut. Jeg fant, jeg fant! Hva fant du nå? Jeg fant to kroker. Kast dem. Hva gjør du med dem? Sa brødrene i kor. Jeg har slikt å gjøre. Jeg har slikt å føre. Jeg fører vel dem. Så Askeladden, han plukket med seg de to krokene, like så med de andre tingene. Og om litt så fant Askeladden en stokk, og han ropte ut. Jeg fant, jeg fant! Hva fant du nå? Jeg fant en stokk! Det var da fælt til finning på deg. Kast den! Jeg har slikt å gjøre. Jeg har slikt å føre. Jeg fører vel den. Skal jeg vinne prinsessen og halve kongeriket? Og de gikk, og omsider så kom de til den storslåtte kongsgården. Og stuepikene hadde nettopp gjort alle rom og saler skinnende rene. Og gartene hadde stelt i den store rosehagen. Kornåkrene var pløyd av bønene. Og når de tre bøndene gikk over åkeren, fant Askeladden enda en ting. En utgått skosåle. Og han ropte ut. Jeg fant, jeg fant! Hva fant du nå da? Jeg fant en utgått skosåle. Æsj, det var da også noe talt. Kast den, sa brødrene i kor. Jeg har slikt å gjøre. Jeg har slikt å føre. Jeg fører vel den.
Og de gikk, og de gikk. Og etter langt om lenge kom de omsider til den storslåtte kongsgården. Så gikk de tre brødrene inn på kongsgården. Alle sammen var svært spente, for alle hadde de et like stort ønske om å vinne prinsessen og halve kongeriket. Først gikk den eldste broren min inn. God dag, sa han. God dag i stuen, svarte prinsessen og vridde på seg. Hun var så vrien i ord at ingen så langt hadde klart å målbinde henne. Det er så fælt, så varmt her, sa broren min, og tørket en svettedråpe fra pannen. Det jeg heter Glohaugen. Der lå svigerne og ventet. Og da han så det, gikk det helt i stå for han. Med en gang, og så var det helt ute med han. Det gikk ikke noe bedre med den mellomste broren min. God dag, sa han. God dag igjen, svarte prinsessen. Og vrikket på seg. Det er så fælt så hett her, sa han. Der heter jeg i Glohaugen. Og dermed så mistet han både munn og mæle. Og så var det frem i jern igjen. Men med meg, Askeladden, så skulle det gå annerledes. God dag. God dag i stuen. Vært så varmt du har det her. Det er varmere i Glohaugen. Men da får jeg kanskje stekt skjæra mi. Se her. Den kommer til å sprekke. Da binder jeg bare dette repet rundt skjæra. Se nå. Du ser jo at det repet der er alt for langt. Det passer ikke inn. Men da bare binder jeg det rundt denne stokken. En, to, tre. Og så... Ta-da! Fettet kommer til å renne av skjæren. Vent og se. Da setter jeg bare denne her under. Du er så kroket i ord, du. Jeg er ikke kroket. Denne er kroket. Nå har jeg aldri sett på maken. Her har du maken. Jeg skjønner at du har utgått for å målbinde meg. Jeg er ikke utgått. Denne er... Ja. Og sånn gikk det til at jeg, Askeladden, fikk prinsessen og halve kongeriket. Ha det bra! Ha det bra! Tusen takk for at dere så på oss!